God dag. Da er vi kommet til øving 11, og nå kommer derivasjon for fullt. Vi har vært litt inne på derivasjon tidligere. Det skal vi se også her i øvingen, at vi trekker tråden tilbake igjen på tidligere øvinger. Derivasjon er et felt som ofte er komplisert. Man skjønner ikke helt hva man driver på med, og formlene er litt, kan være litt vanskelige. Vi skal både trene på mengde, altså vi skal trene på masse derivasjon, men i tillegg så skal vi prøve å gå litt dypere til verks når det gjelder forståelsen rundt derivasjon. Vi starter med de individuelle oppgavene. Så polynomer har vært et stort tema frem til nå, og det blir ikke noe mindre videre. Så hvis vi skal derivere et polynom, så finnes det en formel for det. Og den formelen er første oppgave her. Og dere skal rett og slett bare slå opp formelen og skrive ned. Denne formelen er ekstremt viktig. Den dekker svært mange forskjellige derivasjonsoppgaver. Og vi anbefaler at dere pugger den, så dere kan det til fingertuppene. Formelen sier sånn som dette her, at df, og her har vi variabel q da, så dq er lik a gange n minus 1 gange q, og så er det n minus 1 oppi der. Så antar vi egentlig ikke så veldig mye om n, bortsett fra det tallet. Denne formelen er helt vesentlig å kunne, og også notasjon her. Dette er notasjon. Det sier bare den deriverte av f med hensyn på variabelen q. Så her er det rett og slett å bruke den formelen der inn på de videre oppgavene for å prøv å løse dette her. Ta for eksempel oppgave 2. Whoop. Sorry about that. df dq er lik df dq med hensyn på den funksjonen der. Da skriver vi gjerne ikke f her da, sånn, så skriver vi da 7q i tredje. Bruker vi formelen nå, så tar vi 3 ned, så blir 7 ganger 3, q, og så tar vi 3 minus 1. Så da blir det lik 21 ganger q opphøyd i a-en. Så der brukte vi formelen. Ganske enkel formel å bruke, men overraskende nok så er det mange som sliter med den. Og bare for å ha sagt det, alle oppgavene i dag handler om derivasjon av polynomer i en eller annen form. Selv disse funksjonene her. Så vi skal derivere disse funksjonene her. Den. Og den. Og så spør vi, er disse to her egentlig i prinsipp samme derivasjonsoppgave? Så et tips. Som dere ser så står det en del på z der, og vi skal derivere den. Er en del på z, er det et polynomform liksom? Nei. Men vi kan skrive sånn som det her, en del på z er lik z opphøyd i minus første. Og da har vi en eksponent der, og da kan vi derivere den med hjelp av formelen vår. Og den formelen kaller vi forresten hovedformelen. Hovedformelen. Innen derivasjon. Ser dere på oppgave 2 her, så ikke la dere lure av at det er mange parametre her. Det er bare én variabel. Hvilken er det? X. Så d, c, h,
S är konstanta och må och dere må betrakta dem som konstanta. Så la dem bare være konstanta. Det vil si ikke gjør så mye med dem. Så øker vi vanskelighetsgraden litt, men ikke så veldig mye. Bare hold tunga rett i munnen og bruk hovedformelen til enhver tid. Alle oppgavene skal løses ved hjelp av hovedformelen. Så her har dere et vaskeekte vanlig polynom. Her har dere x opp i de minus tredje. Den der er kanskje ikke så enkel, for den er ikke på den formen som vi ønsker å ha. Men kan vi gjøre noe på en eller annen form? Så hvis dere ser f av x her, så vi tar 3 her, f av x, så ser det ut som et som en rasjonal funksjon. Husker dere det? Det hadde vi om for ikke så lenge siden. Rasjonale funksjoner. Ja, vi hadde det om for siste øving, faktisk. Men hva var det som var litt spesielt med rasjonale funksjoner? Husker dere aller første oppgave? Så spurte vi, ja, er det en rasjonal funksjon? Det er ikke sikkert. Vel, tror dere virkelig at dette her er en rasjonal funksjon, eller kan vi fjerne nevneren? Og det tester vi lett. For x minus 1, det betyr at 1 er et nullpunkt. Så hvis vi skal kunne fjerne nevneren her, så må 1 være et nullpunkt i telleren. Hvis ikke, så går det ikke an å fjerne nevneren. Sett inn her for 1. 1 i annen blir 1. Pluss 1 minus 2, det blir 1 pluss 1 minus 2 blir 0. Så 1 er også et nullpunkt oppi her. Så vi kan faktorisere. Så dette her er faktorisering. Så vet vi at x minus 1 er et nullpunkt her. Det har vi bare funnet ved å bare rett og slett sette inn tallet 1 og sjekke om det er et nullpunkt. Så vi prøver å feile metoden. Da vet vi at vi skal kunne gange med et eller annet, vi skal ha en annen faktor her. Og den faktoren må være sånn at når vi ganger konstantene med hverandre, det tallet som er her altså, så skal vi få minus 2. Så det må være pluss 2. Så minus 1 ganger pluss 2, det blir minus 2. Så dette her er en kort vei til nirvana. Så kan vi stryke. Og da får vi x pluss 2 her. Hvis dere nå ikke klarte, føler at dere ikke hadde klart å gjøre den faktoriseringen som vi gjorde her, så er ABC-formelen den trygge veien hjem. Nå tar dere og deriverer den der, og det klarer dere. For her har du bare x i første. Igjen så bruker dere hovedformen. Så det var et tips på oppgave 3 der. Så begynner vi med litt mer avanserte oppgaver. Så vi har gitt en funksjon her. Så spør vi, er det noen verdier hvor x hverken synker eller stiger? Hva betyr det? Jo, det betyr at det er flatt, sant? Hvis det ikke synker og det ikke stiger, så er det flatt. Hva er det som er, så vi spør, finnes det en eller annen område som det her? Vel, som dere kanskje har fått med dere, så er derivert lik stigningstallet til tangenten. Og dette her er tangenten i akkurat det punktet her. Og hva er stigningstallet her? Rett flat, det betyr det er ingen stigning, det er null. Så den deriverte er null. Så i oppgave her, så må vi derivere og sette lik null, og se om vi finner noen funksjoner. Så den deriverte av f av x er lik. Da er det df, dx da, er lik. Åja. Er lik d, dx av den funksjonen der, som er x i tredje pluss 48x, som er da lik 3x i annen, og bruker bare hovedformelen, pluss 48. Nå må dere da sette den lik 0. Så akkurat her så er da 3x i annen pluss 48 er lik 0.
så spør vi oss selv, har den løsning, har den ligningen en løsning? Det skal dere få svar på. Det var den, ja. Det var feil. Igjen. Svarteste. Her tar vi bilder for harde livet. Sånn. Ja, det var to fine bilder som ble tatt. Kan vi spare på. Så, skal vi derivere den funksjonen her. Så igjen så ser dere det at variabelen her er t, og t er bare nede i nevneren. Så her må dere bruke det vi kaller for kjelleromskriving. Vi må skrive altså funksjonen på følgende form. 4 over t er det samme som 4 ganger t i minus første. Minus 1 sjettedel ganger t opphøyd i minus tredje. Pluss 8 t opphøyd i minus femte. Så det er samme triks om igjen. Og nå kan vi bruke hovedformelen for derivasjon. Her skal vi finne tangentlinja til den funksjonen der i punktet x lik 1. Da må vi kjenne til ettpunktsformelen som er kluet her for linja. Så vi ettpunktsformel, det har vi hatt før, er sånn som det her. Y er lik a ganger x minus x1 pluss y1, hvor vi har et eller annet punkt. For et gitt punkt. X1, Y1. Og da vet vi at A her, det er stigningstallet. Og hvis det er tangentlinja til funksjonen, så kjenner vi et punkt, nemlig det punktet der hvor vi har X lik 1. Så må vi da sette inn 1 her inne i funksjonen. Det blir minus 1 pluss 5 minus 3. Det blir 1. Så det punktet er det vi kjenner. Og nå skal vi da finne tangenten i det punktet. Og for å finne a-en her nå da, så må vi ha at det er den deriverte av funksjonen i punktet 1, 1. Ja, ikke i 1, 1, men i 1. I punktet 1. Så da må dere regne ut den selv. Så her bruker vi bare hovedformelen igjen. Regne ut, sett inn for x lik 1, så finner vi stigningstallet. Til slutt skal vi derivere en funksjon her. Og her igjen da, så ser dere at det er et produkt av faktorer her. For å kunne derivere en funksjon her, så må vi multiplisere inn produktet. Så vi må fjerne parentesene. Så hz er lik z, 3 z i a-en minus 9. Så ganger vi den inn, da det er pilmetoden. Det blir 3 z i tredje minus 9 z. Og så bruker dere hovedformelen for den funksjonen der. Egentlig ganske enkelt. Her kommer neste oppgave. Denne kan være litt tricky, hvis man ikke kjenner til fysikk. Anta at posisjonen til et objekt i tida t er gitt ved det uttrykket her. Så hvis du gir meg tid, la oss si at t lik 0 starter akkurat ved meg, og så begynner du å spasere vekk ifra meg, ifølge den funksjonen her. Så etter 10 sekunder, så setter du 10 inn i den funksjonen her, og da finner du avstand, hvor langt du har kommet vekk ifra meg. Så det sier ingenting om farta, eller
den type ting. Jeg bare sier hvor du hen i løpet av et visst tidsrom. Åpenbart, som dere ser, så beveger den objektet her seg ganske kjapt vekk fra meg, siden det står t i fjerde der. Det vi spør om er, hva er hastigheten etter t lik ett sekund? Og her spør vi, er det vanskelig? Rekk opp hånda og spør, hva i alle dager har dette her med derivasjon å gjøre? Vel, hastighet, som vi ofte kaller for v av t, altså hastigheten etter t sekund, den er da lik den deriverte av posisjonen ds dt etter tid av t. Okay? Så det dere må gjøre er å derivere og sette inn tida lik t lik 1, så finner dere hastigheten. Så det var egentlig ikke så ille, men tolkningen her bak den deriverte var kanskje ikke åpenbar. Her er det siste oppgave, og igjen skal vi gjøre akkurat det samme som vi gjorde for to oppgaver siden. Nemlig, vi er nødt til å gange inn dette produktet her. Så HQ, som er da lik kvadratrot av Q, gange 2Q i annen minus 4Q, er lik hva for noe? Jo, husk at det der er lik Q i en halte. Det er det samme. Kvadratrota er det samme som Q i en halte. Så når vi ganger inn her nå, så får vi 2Q 2 pluss en halv. Når vi ganger Q i en halte med 2Q i annen. Minus 4Q, og det er da første da, pluss en halv. Nå ganger vi inn Q i en halte. Da får vi 2Q, 2 pluss en halv, det er 5 todel. Minus 4, 1 pluss en halv, det er 3 todel. Så her står det 5 todel, med litt gresk skrift. Det står 5 todel. Så skal dere bruke hovedformelen på det uttrykket der, for å regne ut den deriverte. Så igjen, samme storyen, bare litt vanskeligere format. Nå skal dere derivere en funksjon her. Her er det egentlig bare å bruke hovedformelen rett frem. Vi har prøvd å forvirre dere litt med å bruke y som variabel i stedet for x, men det har ikke så mye å si. Det er bare å bytte ut y med x. Og så har vi noen konstanter her, for eksempel n, bare for å se om dere kan vippe dere av pinnen. Men jeg regner vel med at dere klarer den der også. Til slutt så skal vi derivere funksjonen 5 til kvadratrot av x. Og da igjen, så må dere huske på da, hva betyr egentlig 5 til kvadratrot av x? Jo, den kan skrives som x i en femdel. Husker dere den? Dette her er jo da helt vesentlig, at en kvadratrot kan alltid skrives som en potens. Herfra ut så kan dere bruke hovedformelen igjen, og komme enkelt i havn. Så dette her er faktisk ikke så vanskelig, så lenge du har skjønt én formel. Så alle oppgavene handler om den samme formelen. Hovedformelen, derivasjon av et polynom. Selvfølgelig, når vi setter så stort trykk på én formel, så er den åpenbart viktig. Så husk det da. Da må vi brekke litt på nakken, for nå begynner gruppeoppgaver for derivasjon. Og vi har nå et lite ambisiøst gruppeoppgave. Hensikten her er å prøve å forstå hva er derivasjon. Så, rett på definisjonen av derivasjon. Og her er det mye, her dett folk fort av. Så la f av x være en deriverbar funksjon. Den deriverte funksjonen f av x i x er definert ved det uttrykket der. Så her har vi da hovedutrykket for den deriverte. Vi sier bare det at det er grenseverdien når delta x går mot 0,
mellom denne differansen her og dette forholdet her. Og herfra så skjønner vi ingenting. Hva i alle dager er den limmen for noe? Hva er, gudene vet hva den delta x-en er. Dette her er vanskelig. Og dette her er, hvis dere tenker den formelen vi har nettopp sett på, altså hovedformelen, så dette her ganske langt ifra den formelen. Det eneste vi kjenner igjen, det er utgangspunktet vårt, at vi ønsker å finne den deriverte. Så dette er definisjonen, og så har vi en formel for hvordan vi deriverer ting. Vi har mange formler, men vi hadde en viktig en foreløpig. Men hva er da sammenhengen mellom den deriverte og dette definisjonen av den deriverte, som er dette uttrykket her, som er relativt komplisert? La oss prøve å gå det uttrykket her inn i sømmene. Nå setter vi fokus på dette uttrykket der. Så glemmer vi hva den limgreia der er for noe foreløpig. La oss bare se på akkurat det uttrykket der. Her har vi det. Så vi må ta del for del. Her står det. Uttrykket er stigningstallet til sekanten som går gjennom to punkter på grafen, nemlig x og x pluss delta x. Sekant. Hva var det vi sa? Er sekanten, står det her. Så dette her er stigningstallet til sekanten. Så dette er et stigningstall. Ja, men det har vi jo et forhold til. Et stigningstall. Og sekant, det er linje. Er det noen her som husker ordet sekant? A long time ago in a galaxy far, far away. Altså her må vi begynne å huske litt tilbake. Har vi hørt om ordet sekant? Ja, vi har faktisk regnet på det. Vi har faktisk regnet på sekanter. Øving 9. Husker dere den oppgaven? Hvis ikke, slå raskt opp til øving 9. Gå gjennom hele gruppeoppgaven for denne saks skyld. Det er derivasjon vi egentlig gjorde der. Oppgaven var sånn der. Antall oljefat x gir fortjenesten f av x. Og hvilken x gir optimal fortjeneste? Så vi skulle egentlig bare bestemme hvor mange oljefat vi skulle produsere, basert på inntektene våre, fortjenesten vår. Så da hadde vi den røde her, det var funksjonen, det var den der, minus x i annen, pluss 50x, minus 400. Det var da funksjonen som ga oss fortjenesten. Hva var det vi ønsket å finne? Jo, vi ønsket å finne det toppunktet der. Ikke sant? Ved regning. Hva var logikken vår? Logikken vår var følgende ting. Vi trenger begrep om tangent. Hvorfor det? Jo, for akkurat i toppunktet så er tangenten flat. Og det er jo det absolutt viktigste vi må forstå. Så ved å beskrive situasjonen ved hjelp av en tangent, så kan vi finne toppunkt. Og det er viktig. Både i økonomi og i logistikk. For vi ønsker å ha minimale kostnader, eller vi ønsker å ha optimal, altså maksimale fortjenester, hele tiden. Vi søker etter ting som er best mulig, sant? Og da er vi avhengig av å finne toppunkt på slike funksjoner som dette her. Og vi skal bruke begrepet om tangent for å finne dem. Og da er, som sagt, akkurat her er tangenten flat. Og det er det, det beskriver nøyaktig hvor vi finner disse toppunktene.
Så det vi trenger er en formell beskrivelse av en tangent. Og en tangent er faktisk litt mer komplisert enn det vi skulle egentlig tro, å finne den funksjonen. En tangent er da den grønne linjen her. Og nå tar vi ikke tangenten i toppunktet, men vi tar en vilkårlig en. Så akkurat her så ønsker vi å regne ut tangenten, altså stigningen til tangenten, stigningstallet. For å finne den, så starter vi med sekanten i stedet for. Og sekanten er sånn at vi tar det punktet som vi står i, og så velger vi et eller annet punkt, x2, på grafen. Så det er viktig å være på grafen. Så legg merke til at sekanten, det er den blå linjen her, og den krysser grafen i to punkter. Så spør jeg, hva er stigningstallet til den sekanten her? Vel, jeg har to punkter. x1, y1, x2, y2. Her og her. To punkter. Så spør jeg meg selv, hva er stigningstallet? Jo, det er topunktsformelen. Det var vi gjennom. Det var derfor vi hadde det på øving 9. Så topunktsformelen sier at stigningstallet her er gitt sånn som det her. Da tar vi y2 minus y1 deler på x2 minus x1. Men y2, legg merke til en ting, y2 det er høyden til grafen det. Og y1 er høyden til grafen her. Så i stedet for å skrive y2 minus y1 så kan vi skrive f av x2 minus f av x1. Sånn som vi gjør det her. Ok. Så. For å finne stigningstallet til tangenten her, så bruker vi to punkter på grafen. Da får det med. Ja. Men hva har det med delta x å gjøre? Legg merke til at dette uttrykket her, f av x minus f av x1 minus f av x2 delt på x2 minus x1, er ikke så ulikt det uttrykket her, delta x, en differanse, og her også trekker vi også ifra ting. Men det er en sammenheng. Og her kommer koblinga. Det vi gjør er at vi døper om disse to punktene som vi allerede har valgt. Vi sier at x1 er like x, og så skriver vi at f av x1 er like f av x. Så det er akkurat det, det er det første punktet vi velger, det er det punktet vi ønsker å regne den deriverte ifra. Ønsker å finne stigningstall i dette punktet. Så det er det punktet vi ønsker å finne, stigningstallet for tangenten. Så hva er nå dette her for noe? Jo, x2 ser vi da at det er da en liten bevegelse vekk fra det punktet. Så x pluss delta x betyr en liten endring fra det punktet. Og da får vi også en liten endring i høyden. Så delta x er en liten endring. Okay. Så vi redefinerer disse to punktene som vi allerede har valgt her. Så hvordan blir funksjonen sen ut da med den nye definisjonen av x1, y1 og x2, y2? Jo, det punktet vi står i det blir da x, så det vi valgte bare på x og f av x. Så det er der vi ønsker å regne ut stigningstallet til tangenten, stigningstallet til den grønne linjen. Så går vi delta x bort her. Så det er jo da det er en liten endring. Da går vi f av x pluss delta x opp der.
Så situasjonen egentlig akkurat den samme som dere. Vi har ikke gjort noe forskjell på geometrien. Vi har bare renamet størrelsene våre. De to punktene våre. Hvordan blir nå stigningstallet for den blå linja, for sekanten? Jo, så stigningstall, sekant, blir hva for noe? Jo, vi hadde at vi får da at f av x2 minus x1, som det var det vi hadde, delt på x2 minus x1, blir hva for noe? Så dette er stigningstallet, kall det A. Dette er stigningstallet A. Hvis vi setter inn nå, så får vi... Sånn her er det. Sorry. F av x1. Så setter vi inn. Jo, det blir f av, og så skal vi da x pluss delta x nå da, i stedet for x2. X pluss delta x minus f av x1, som er da f av x. X2 er x pluss delta x minus x1, som er nå blitt x. Så skal vi stryke den x-en her, og stryke den x-en her, så får vi at dette her er f av x pluss delta x minus f av x, dele på delta x. Og lo and behold, det er faktisk det samme størrelsen som vi har i definisjonen vår her. Som i andre ord, det blå der, det er stigningstallet til sekanten. Yes, men da er vi i business. Så konklusjonen er sånn som det her da. Så hvis vi går tilbake igjen her nå. Så nå har vi funnet uttrykk for en sekant. Uttrykt ved hjelp av at vi starter i et punkt, og så lager vi en liten, så gjør vi en liten endring, en delta x, fra det punktet, og så regner vi ut stigningstallet til sekanten. Det vi gjør nå er at hvis vi lar den delta x-en bli mindre og mindre nå, hva skjer? Jo, da kommer vi nærmere og nærmere, sant? Så når delta x går mot null, så nærmer vi oss punktet vårt her. Og da ser dere at sekanten, den går mot tangenten. Sant? For hvis vi tenker at delta x er en liten endring fra det punktet vi står i, og jo mindre den endringen blir, jo nærmere vil sekanten nærme seg tangenten. Og det er akkurat det vi gjør, og så sier vi da, så tar vi da grensen når delta x går mot null, da vil sekanten bli sammenfallende med tangenten. Så her ser dere dekodinga av dette litt vanskelige definisjonen, nemlig at den deriverte er lik grenseverdien når endringen av delta x går mot null av stigningstallet til sekanten for de to punktene der. Og da får vi i grenseverdien, altså i limen her, så får vi da stigningstallet til tangenten. Og det var akkurat det vi ønsket. Vi ønsket å ha stigningstallet til tangenten, for den er veldig god å ha, ikke sant? For da kan vi si at når stigningstallet er null, så er vi på en topp eller en bunn, sant? Så lim står for limit, eller grenseverdien, og da representerer det faktum, det geometriske bildet dere skal ha i hodet, nemlig at sekanten nærmer seg tangenten. Jeg vil påpeke at det ikke er alle funksjoner den deriverte finnes for. Det finnes veldig mange rare funksjoner, så her antar vi at funksjonen er ganske glatt og fin da. Så, nå er vi i stand til å bruke, nå ønsker vi da å bruke definisjon for å regne ut stigningstallet, for å regne ut den deriverte. Så vi har dette uttrykket her for det oljekeiset, og så setter vi inn uttrykket
setter vi inn for det her. For det stigningstallet til denne kanten. Så nå regner vi ut rett og slett stigningstallet til en vilkårlig sekant på grafen. Da må vi sette inn for x pluss delta x. Og dette her er akkurat den samme regningen dere gjorde i øving 9, bare at vi har byttet ut x1 med x og x2 med x pluss delta x. Ellers er alt likt. Sett inn her, så setter vi da inn for x i annen, bytter x i annen x pluss delta x. Her kan vi da forenkle, fjerne noen like ledd. Så deler vi på delta x her, da kan vi redusere noen like ledd, og så sitter vi igjen med det uttrykket her. Så dette er bare ren algebra, ved hjelp av topunktsformelen for å regne ut stigningstallet til en sekant. Det vi skal gjøre nå, er at vi skal la dette her gå, la delta x gå mot null, for å få tangenten, sant? Så her ser dere, her fant vi da det uttrykket her. Hva er da det uttrykket her vi fant for sekanten? Så la vi delta x gå mot null. Det er da den lim-biten der. Så man skal ikke være så redd for den. Det eneste som skjer er at delta x går mot null her. Og da sitter vi igjen med det uttrykket der. Som er da den deriverte her. Så spør vi oss selv. Test for deg selv hva du får dersom du bruker hovedformelen for den deriverte av et polynom. Så, her har vi polynomet. F av x, dx. Så nå skal vi bruke formelen. Vi kan jo bruke formelen. Dette her, nå brukte vi definisjonen for å regne ut den deriverte. La oss sjekke om formelen faktisk gir det samme. Da har vi dx minus x i annen pluss 50x minus 400. Dette blir, bruker bare hovedformelen, det blir minus 2x. 2 opphøyd i 1 til, det blir 1 til, så det blir bare 2x. Pluss 50, for x opphøyd i 1 til, blir x i 0 til som er 1. Og derivert av en konstant er alltid 0. Det er helt likt, jo. Hvilken metode synes du var enklest? Den siste? Eller den her? Det vi ønsker å vise til dere nå, selvfølgelig, er å være litt happy med å ha en formel. For her viser vi tydelig at det å bruke definisjon er komplisert og vanskelig, mens det å bruke formelen er enkelt. Men aldri bare la formelen bli en formel. Vi må forstå hva som ligger bak. Og det trenger vi definisjonen til å forstå. Ellers så mister vi jo bakkekontakten fullstendig. Og så blir det bare tallmagi og uttrykksmagi. Så ikke glem det, folkens. Og det skal vi da sørge for at dere ikke glemmer også. For dere får mange flere oppgaver enn denne typen her. Så her. Skal vi først bruke formelen for å regne ut den deriverte av denne her. Så dette her er jo ganske enkelt. Det er jo bare hovedformelen om igjen. Sånn her. 8x i tredje. Hva blir det? Jo, det blir 8 ganger 3 ganger x i tredje minus 1. Så skal vi få lov å fortsette den selv. Så her bruker vi formelen først. Bare for å se hvor enkelt det er å regne ut den deriverte av den der. Så nok en gang, hovedformelen. Men så ønsker vi at dere skal bruke definisjon. Ja, definisjon. Så hva må vi gjøre da? Jo, da må vi skrive opp stigningstallet til sekanten, finne et uttrykk for stigningstallet til sekanten, og deretter ta grensen når delta x, altså når den lille endringen, går mot null. Da får vi stigningstallet til tangenten. Så, hvis dere er her, så ser dere det, at det vi skal regne ut er da først stigningstall, sekant,
har vi da f av x pluss delta x minus f av x dele på delta x. Det er da stigningsdelen til sekanten. Det vi må gjøre nå er å sette inn for f. Så da får vi lik 8, og så må vi da parentes da, for nå skal x pluss delta x inn her. Opphøyd i tredje, minus 8x i tredje. Dele på delta x. Og nå må dere regne ut dette uttrykket her, og prøve å finne et fornuftig uttrykk på det. Og da må dere bruke en kjent og kjær formel, ja, ikke så kjent, men i hvert fall en kjær en, som sier at når vi har x pluss et, a pluss b opp i det tredje, så kan vi skrive ut dette uttrykket her. Dette har vi vært gjennom i både øving 3 og 4 og sånn. Så må dere forenkle dette her så mye som mulig, og til slutt så skal dere ta grensen når delta x går mot 0. Da skal dere forhåpentligvis få samme svar som i oppgave A. Og igjen da, så spør vi oss selv, synes du formelen for den deriverte av et polynom er nyttig eller ikke? Fra hovedformelen så detter vi ut en del viktige formler. For eksempel, den deriverte av, av x, det er lik 1. Den deriverte av 1 delt på x er lik minus 1 over x i annen, og den deriverte av kvadratrot av x er lik 1 over 2 ganger kvadratrot av x. Så dette her er tre formler som dere absolutt bør pugge og kunne for å spare tid på en eventuell eksamen. Men, la oss knytte dette her sammen med den deriverte, definisjonen av den deriverte, slik at vi faktisk ser at disse formlene her er oppfylt. Og vi har koblinger mot den deriverte. Så først bruker vi formelen for derivert av polynomer til å bevise ligning, til å bevise den ligning her og den ligning her for 1 over x og kvadratrot av x. Så da er det bare fort gjort å sette inn i formelen igjen. Hovedformelen bare beviser for oss selv at det er faktisk vi kommer i land ved å bruke hovedformelen her. Deretter skal vi gjøre akkurat det samme som vi har gjort innledningsvis, nemlig vi skal bruke definisjonen av den deriverte til å regne ut deriverte av 1 over x og kvadratrot av x. Og nå begynner algebraen å slå til. Så igjen så skal dere gjøre akkurat det samme. Dere skal beskrive stigningstallet til sekanten. Slå sammen like ledd. Fjerne parenteser. Og deretter ta grensen når endringen av delta x går mot 0, slik at vi får stigningstallet til tangenten. Og det er akkurat det den deriverte er. Her har vi to, to tips. Oppgave i, slå sammen brøkken med fellesnevner. Så her må dere slå sammen brøk. Og oppgave 2 i, bruk konjugatsetninger. Her skal dere bruke konjugatsetninger. Så bare for å være litt mer spesifikk, siden så her. Så oppgave i, så får vi da delta f av x, det er bare en kort form for å spare litt plass. Altså den stigningstallet til den sekanten er da 1 x pluss delta x minus 1 over x, det er på delta x. Så det var det første uttrykket, det er altså i, og her må dere da slå sammen fellesnevner her, og regne ut den brøkken der. Så her er det god trening i brøk og algebra, og alltid bra med repetisjon, og det er som regel her folk sitter fast, så bruk tid på det. Hver gang du kan få lov til å repetere og slå sammen brøkker, eller å regne ut, eller å bruke kvadratsetning og sånne ting, så ta det som en glede, fordi da husker man det litt bedre enn neste gang. Og oppgave 2i, så har vi da stigningstall til sekanten, er da lik, og nå setter vi inn da for den her, så blir det kvadratrot av x pluss delta x, minus kvadratrot av x, deler på delta x.
Og her må vi prøve å gjøre noe med kvadratrøtteren her. Og da er da trikset å bruke konjugatsetninger slik at vi kan fjerne kvadratrøtteren i nevneren her, i telleren. Gjør ikke noe at vi får kvadratrøtt i nevneren her, for ting skal gå mot null, og da forsvinner det. Det som er problemet her er at du har delta x der og delta x der, og det er et lite problem, for da blir det en balanse, så vi ser ikke helt hvor vi kommer i land her. Så vi må gjøre slik at delta x enten bare er i nevneren eller bare i telleren. Samme gjelder for så vidt oppgave i her. Så det var de to første stegene. Så her bruk slå sammen brøk med fellesnevner, og her bruk konjugatsetninger. Så her er det litt mer fra Borat, eller The Spy, som nå går på Netflix. Og Borat er ganske kjekk, faktisk. Nå skal jeg ikke by meg ut på den, men jeg regner med at den er ganske kjekk. Og han da spiller en seriøs agentfilm, basert på den virkelige personen, han der. Jeg har sett to episoder nå, og den er steinbra, så jeg anbefaler den. Lykke til. Ja, så filmen heter The Spy. Miniserie.